Fyr opp faklene. Rull ut rød løper og inviter kundene dine inn i kinoens magiske verden. Ta ditt neste arrangement inn i kinosalen. I tillegg til å glede alle oss som elsker film, har kinoen perfekte lokaler for konferanser, kurs og andre arrangementer. Nordisk Film Kino gir deg mulighet til å ta i bruk denne arenaen. I salen er det god sittekomfort, fantastisk lyd- og bildekvalitet, og oppsettet sørger for at alle deltakerne har full fokus på det som skjer. Det som er fantastisk med å ha foredragene på en kino, det er jo størrelsen på lerretet. Det er ingen som går glipp av presentasjonen når den er blåst opp på et kinolerret. Etter hvert arrangement så sender vi ut en evaluering til de som har vært deltakere. Og tilbakemeldingene har vært at medlemmene er superfornøyd med komforten det er å sitte i en kinosal på morgenen og få foredraget servert og få god frokost og god service fra personalet her. Hvorfor ikke invitere dine kunder, kollegaer og samarbeidspartnere til en privat filmvisning? Lukk dørene og gjør stas på gjestene dine ved å gi dem en opplevelse de ikke vil glemme. Bruk kinoen for alt det er verdt og synliggjør din bedrift. Rammene på ditt arrangement er helt opp til deg, og du betaler etter størrelsen på kinosalen. Nordisk Film Kino har saler sentralt plassert i Oslo. Saga, Vika og Klingenberg har beliggenhet midt i sentrum. Våre mindre saler er perfekte for små lukkede arrangementer. Tradisjonelle Gimle byr på noe ekstra, og Ringen har nyoppussede saler. Og skal du virkelig gjøre inntrykk på dine kunder, så kan du leie hele Norges storstue, Colosseum sal 1. Første inntrykket er helt avgjørende når du kommer på konferanse. Og det setter også mye av standarden for selve dagen. Du rullet ut en svær rød løper, så du fikk litt den premierefølelsen når du kom på Oslo Business Forum. Den gangen trengte vi ikke å hyre inn et stort åpningsshow. Her lå hele åpningsshowet til rette i fasilitetene på Colosseum. Altså, vi kunne kjøre et svært show i kupperen som allerede var satt opp fra før, og som gir den wow-faktoren som man trenger når man kjører en stor næringslivskonferanse. Ta ditt neste arrangement inn i kinosalen.